Altså, vi kjenner oss, eller var i, har gjennom hele vårt liv vært knyttet til denne byen og til det miljø Rudolf Nilsen så mesterlig skildrer. Med bygatene og med de store leiekasernene, som vi kjenner så godt. Ja. Og det vil vi gjerne ha som et utgangspunkt og en bakgrunn for hele programmet. Ja. Og jeg tror det kan være nyttig for mange, også kanskje er det delvis historie. Ja, det er det jo. Det en nå lærer å kjenne i hans dikt nummer 13, som vi altså har bedt om å få. Der er jo en ting som jeg ofte har tenkt litt på. Rudolf Nilsen sier i et av disse versene at på fredagskvelden, da de har fått sin lønning, så sisler stekepanner fylt med flesk og småmakrell. Og så er det som om vi kan kjenne lukten nettopp på disse fredagskveldene, da alle stekte makrell eller sild. Det var billig mat og god mat. Og dørene stod åpne. 4-5 familier i hver etasje med åpne dører. Til godt og vondt. Og de hadde senere, og de trettet iblant. Ja. Men hvis så én trengte hjelp, så var de andre der. I dag, etter at smekklåsen ble oppfunnet, så smelles døren igjen, og nå kan den ligge og dø bak stengte dører uten at naboen vet. Ja, det var nok et rart miljø. Ja, her er det altså skjedd en forandring. Som vi får håpe alt i alt er en forandring til det bedre. Ja. Men så har jeg lyst til faktisk å lese slutten av det diktet, fordi at det er noe som for mange gjennom alle de år har betydd så uendelig mye. Etter at alt er blitt stille i den store gården, så sier Rudolf Nilsen, men ennå våker noen. Det er ganske unge menn som bøyet over bøker leter drømmen frem igjen. Denne drøm som natten avler og som dagen slår ihjel, om Atlantis utopia, om en bedre lodd og del enn et liv hvor andre eier ens hjerte og en sjel. Og det raser i de unges bittre hjerter. Våk og lær at du klart og nært og koldt gjennom drømmens gyllene skjær ser veien til et land hvor nummer 13